Ja, jeg har den videoen jeg skulle vise. Videoen som dere skulle vise? Ja, jeg ringte, jeg som ringte. Du ringte, men det var ikke noe bjørn. Bjørn, ja. Bjørn. Nei, det var det jeg kollet opp den her i sted. Så, en bjørn, ja. Ikke noe. Hei. Ja, men den var artig, bjørn. Og du er? Harepus. Harepus, ja. Da setter vi den, det er en fin film som spytter inn her. Nei, du, jeg suger på noe honning, ja. Du har ikke noe honning her. I denne tomaten. Honning, ja. Det har vi. Og så tar vi noen gullerøtter til meg, da. Gullerøtter til deg, ja. Gullerøtter. Det skal vi nok fikse. Her kommer det litt honning og noen gullerøtter. Det blir dyrt for dere, det. Vær så god. Sier du at vi får ingenting? Nei, vi får ikke. Elg! Hei på deg på TV. Du sitter der og glor. Tror du det er mulig å få rappa noen ord? For vi som bor i skauen, vi har det ikke greit. Luftet er for dyr, og folket er for greit. Kjære alle dere som liker å gå til, til før kan dere være litt lura, for dette er hjemmet mitt, her er jeg hit, da skal den få leve, eller ikke vi. Vi kan ikke ha noe sånn, nei, we have all the flowers gone, da skal det få være litt mer, yeah. Hva er det mer i hul? Maskinene kom, og veier alltid ned. Men nå har man byttet bilen for å kjøpe juletre. Dette er for ille, og regnet er for sutt. Så skal vi bygge motorvei, men vi er ikke spurt. Vi har en enkel bønn, da skal vi få leve. Takk for at vi fikk lov å si det på TV. Vi kan ikke ha det sånn. Takk for i dag.